til en ny video, og jeg tykkes der. I dag skal jeg da ha en eBay Finds Free. Jeg er en eBay junkie. Jeg kjøper så mye eBay ting at det er helt sykt. Så her er en ny serie på kanalen min, og jeg kommer til å vise dere hver gang jeg har fått masse eBay-produkter, skal jeg vise dere. Og hvis denne serien får over nesten 300 likes, så skal jeg fortsette med det. Jeg spør om likes er fordi jeg vil liksom vite respons fra dere om dere vil ha slike videoer eller ikke. Og om denne videoen får 300 likes, så I promise you. Vi kan egentlig bare starte med sminke og alt det der. Det er det som interesserer folk mest, og meg selv, så ja. Så dere vet, så er det ganske billige og rimelige øynevipper på eBay. Og de koster ikke mer enn 8-10 kroner, så jeg slo til, og jeg har veldig masse, men vil liksom ikke vise alt jeg har kjøpt, men bare de der forskjellige typene jeg har kjøpt, så... Så det første paret er da Red Cherry Eyelashes, jeg vet ikke om dere har hørt dem, de er veldig kjente, og jeg har hørt veldig mye om dem på eBay, så jeg kjøpte dem her. Jeg linker alt jeg snakker om under description, så... Ja, så dere vet det. De her koster ikke mer enn 8 kroner per stykk, eller 10, jeg husker ikke, men jeg kommer til å linke selvfølgelig. Neste paret er da disse, jeg tror... Dere har hørt veldig mye om disse, eller sett veldig mye om disse, for det er det folk kjøper mest av. Det er veldig, veldig normale vipper, holdt på å si. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, veldig sånn naturlige og ganske greie. Og hvis dere ikke følger meg på Instagram, så må jeg bare meddele, holdt på å si, at jeg gir bort masse øynevipperpar, for jeg har veldig mange av dem, og jeg føler jeg kan gi noe tilbake til dere, bare sånn smått. Neste er da disse blå, veldig store, altså no big. Og så har vi disse, som er kjempefine. Jeg skal pakke på den her, det ser ut som sjokoladepakning, liksom, jeg skal forklare dere. Det er liksom som de andre viser, det er bare at de her er mer sånn, de krysser litt da, jeg kan, ja, dere ser det, de er mer sånn flirty-ish. Og så har vi disse, de er ganske fine sånn egentlig, de ser veldig crazy ut på pakningen, men de er egentlig ganske greie, og jeg liker dem kjempegodt. Så ja. Og neste er da foundations. Dere har sikkert sett disse foundationene i min make-up collection, eller mine sminkevideoer hvor jeg har brukt de her. Og de her er fra eBay. Og nei, de er ikke fake, for det er mange som tror at ting på eBay kan være fake, men de her er ikke det. Jeg kjøpte hos en på en måte en vanlig forbruker, eller vanlig person, og hun solgte da, eller de solgte da disse. Jeg har kjøpte en i USA og en i England, så jeg kjøper aldri noen fra sånn Kina, eller et eller annet sånt. Jeg kjøper kun fra England og USA når det gjelder sånne dyre produkter, fordi jeg føler det er mer troverdig. Ikke misforstå meg, jeg kjøper veldig mye sminke fra Kina også, men jeg har kjøpt en Sheer Matte, i og med jeg vil prøve Sheer Matte også, siden jeg har prøvd Sheer Glow før, og disse koster 500 kroner hver, tror jeg. Så de var jo dyre, men de var verdt pengene. Også de siste sminkeproduktene jeg holdt på å si, jeg kommer til å vise dere, er da noen leppeprodukter. De her er veldig kjente, så jeg kommer tilbake til de. Men jeg kjøpte en NYX. Det ser slik ut, og den er sånn rosa bubblegum farge, og jeg har ikke brukt så veldig mye an, men jeg skal begynne med å bruke den snart. Også har vi disse tre, jeg har egentlig fire, men moren min tok den fjerde, så jeg vet ikke hvor det er, men mamma tok den, så ja. Men jeg har disse fire fargene, det er en i 28, en i 33 og en i 18. Sånn ser den siste ut. Og siden man får kjøpt så mye rart på eBay, så gjorde jeg det, ikke sant? Så jeg kan vise dere min waist trainer, fordi, why not? Ser slik ut, jeg har prøvd den sånn at jeg har blitt ordentlig stretchet. Og den fungerer ganske greit, altså det er ikke ubehagelig å ha på den der, den fungerer faktisk ganske fint. Jeg liker ganske mye, jeg liker å ha den på, for det føler mer sånn at jeg blir mindre oppblåst, håper jeg. Jeg tar den ikke på den strammeste, så jeg tar på den jeg føler meg mest komfortabel i, så den er super, super grei. Og så fikk jeg et pakke i dag, og det er da denne her. Det er da en PC-greier. Jeg vet ikke hva det kaller. PC-veske. Ja, PC-veske. Og den har da lomme her. Og jeg ble veldig overrasket for det, for den koster egentlig ikke så mye penger. Og den var veldig god kvalitet. Og så er det en svær lomme, for jeg orker liksom ikke å ha PC-en min i... Shut the fuck up. For jeg kan få
skraper og sånn, det vil jeg ikke ha, så jeg kjøpte meg da den. Og så kjøpte jeg en vibrator, jeg kjøpte en parfymedings, og den her suger. Jeg har jo ikke noe oppi der. Jeg er ikke så veldig fornøyd med den, men det går fint, den koster 8 kroner til jeg. Den er veldig billig, den er veldig sånn plastikk, altså du... Jeg vil heller ha brukt 200 kroner på en ekte og stødig en, enn å bruke 8 kroner egentlig, men... La det gå, det var billig, og... Og når man er i shopphumør, ikke sant, så kjøper man mye rart, og jeg kjøpte penner. De er superfine og perfekte, så jeg kommer til å bruke dem fremover, fordi... Jeg har kjøpt dem. Har kjøpt notatbøker, og oh my god, jeg liker de her kjempegodt. Jeg ble så fornøyd med dem, fordi de er veldig god kvalitet, så jeg skal kjøpe fra den samme eieren. Jeg kommer til å legge all linken under, så ikke vær redd for jeg ikke. Da har vi en Galaxy igjen. Jeg kommer til å bruke den på å skrive trening og mat og alt som faller meg. Jeg tenkte også ha en giveaway på disse, men jeg må liksom bestille den først og sånn, så vi får se. Og det siste jeg kommer til å vise dere er da en mikrofon. Den fungerer ganske greit. Den lå på 300-200 kroner. Jeg kommer til å legge link under, som jeg sa. Og den fungerer greit, som jeg sa. Det er ikke noe spesielt, men... It's okay. Jeg håper du likte videoen. Gi en tomme opp og gi meg... Så thumbs up om videoen. Vær sånn en tomme opp, fordi... Da lager jeg video for dere. Så hvis du gir denne videoen en thumbs up, så kommer det en eBay-serie. Og jeg kommer til å lage en eBay-guide. Og jeg kommer til å omtale... Give this video a thumbs up. Alle har det fint, og jeg elsker deg. Ha det bra!